Musikere de er ofte involvert i flere prosjekter. Vegard Knudsen, som kanskje er best kjent fra Post 4 for eksempel. Han driver også med Subatom, og når vi møtte den, da var han veldig opptatt av universet. Ja, jeg jo litt sånn opptatt av universets mysterier. Det for sent en veldig fin bok. Vi brukte litt tid på å finne ut navn da, for å bli enig. For at du skulle bli enig. Så havna vi til slutt på Subatom. Og det, for meg så handler det om kanskje det å være liten i noe som stort. Så det går an å overføres til det som med å være menneske. Systemet da, både av små partikler og det store universet henger sammen, og det tar slutt på et eller annet vis en gang. I hvert fall det som, i hvert fall livet. Mitt og ditt. Og det litt trist. Og litt fint. På en gang. Det handler sangen vår om. Jeg er litt tilbake til kanskje fra å holde på med pop og det som sånn, veldig eksponering, så tenker jeg at det ålreit å gå litt til kjernen i hva man har lyst til å holde på med musikalsk. Og det tror jeg opplever mer i Subatom, både som at det norske tekster, skrive på sitt eget språk og skrive om de tingene som jeg interesserer meg. Universet og sånn. Og så ikke minst musikalsk, det beveger seg litt mer i melankolsk landskap. Ja, jeg tilfører til universet. Det vel først og fremst de triste tonene. Mollen. Du ikke så blid. Jeg kommer jo fra en helt annen bakgrunn enn Vegard. Jeg kommer jo fra mer en metal-bakgrunn. Han jo overivrig og kommer med idé på idé på idé, og så er det liksom bare smelter vi det sammen og spiller hverandre gode på det vi kan lage, det vi kan få til. Og så har vi liksom ikke noen forventninger til noen ting som helst. Det er liksom, vi lager det vi synes er fint og flott. Og tenker ikke noe mer utover det, egentlig. Bare lager musikk. I 1977 ble det skutt opp en romsonde kalt Voyager 1. Den besøkte de store gassplanetene Jupiter og Saturn og gjorde fantastiske oppdagelser før den fortsatte ut i det interstellare rommet. 13 år senere, da oppdraget nesten var over, vendte Voyager-kameraene sine rundt og tok et siste bilde av hjemmet sitt. Den vakre tingen, kanskje det vakreste som noen gang fotografert, er denne lille pikselen av lys. Dette punktet er planeten vår. Jorda, på over 6 milliarder kilometers avstand, den største avstanden planeten vår noen gang fotografert fra. Her bor vi, Birger. Har du tenkt på det? Nei. Det det handler om. Denne lille blå prikken i ytterkanten av Melkeveien. Kos deg. Etter jula så det jo greit å holde ting litt grann enkelt. Pastasalat og løksuppe for eksempel. Både kjapt og billig å fikse. Det skal Kine lære deg nå. Vi skal lage pastasalat. Det enkelt og lett middag.
Først kutter vi opp kyllingen i passe biter. Jo mindre det er, jo kortere tid tar det å steke det. Så du kan godt skjære det i små biter. Når man har det i små biter, så er det veldig lett for at det blir tørt. Men sånn er det med for så vidt alt. Så må man bare være mer forsiktig når man steker det. Pastasalat er, ja, vi lager det kanskje mest om sommeren, men det er veldig grei rett å lage hvis man har litt dårlig tid. Kan man for eksempel lage den kvelden i forveien, det gjør ikke noe om den står i kjøleskapet over natta. Og det er veldig lett, greit, før trening, samtidig som det er litt å holde på, da det er mye karbohydrater i pasta. Baconet kan vi også kutte i små biter. Nå er det viktig at vi steker kyllingen ferdig, for det er en kald rett, og rå kylling det er ikke helt bra. Vi har på litt salt og pepper. Og hvis du har litt tørka basilikum i skapet, kan du godt ta på det også. Når kyllingen er nesten ferdig, så kan vi ta opp i baconet. I pasta og salat kan man ha masse rart. Det er egentlig bare fantasien som setter grenser. Hvis du har noen rester fra dagen før, kjøtt eller pølser, så kan du bruke det meste. Du kan også bruke pasta og salat som tilbehør. Du kan ha det på sommerbuffé, eller du kan ha det til tapas. Her har vi ferdig kokt pasta. Da er det bare å ha rikelig med vann i en kjele, en del salt, litt olje. Når det koker, så har du opp i pastaen. Lar det koke i ca. 11 minutter. Smak på den, så avkjøler du den, skyller den godt i kaldt vann. Så har du den i en bolle. Her har vi opp i litt olivenolje. Så tar vi opp i det vi har stekt, kylling og bacon. Nå mangler vi bare grønnsaker. I pasta og salat kan man egentlig bruke hva som helst. Bruk det du liker. Jeg liker paprika, rødløk, soltørka tomater, fetaost, litt vanlige tomater, kanskje litt vårløk. Bruk det du har i skapet og det du har lyst på. I pasta og salat kan man godt ha litt store biter. Da kjenner man at det er litt mer smak. Og det gir litt farge med masse forskjellige grønnsaker. Vårløk gir frisk smak. Den er ikke like sterk som vanlig gul kepaløk. Men den er litt mildere og gir en litt skarpere smak på pastasalaten. Så tar vi noen soltørka tomater. Det er godt, det er litt annen konsistens enn det vi er vant til hos tomater. Men ellers så har den de samme næringsstoffene som vanlige tomater. Så tar vi litt rødløk. Rødløk er veldig godt i rå tilstand. Det smaker godt og det gir fin farge. Så den kan du godt ha i litt større biter. Kan for eksempel bare ta den i skiver. Så tar vi noen ferske tomater. De kan vi ta i båter. Ta litt agurk. Som sagt, så trenger dere ikke følge min oppskrift. Dere kan finne deres egen. Så til slutt så har vi litt fetaost for å sette litt preg på den. For de som ikke vet hva fetaost er, så er det en gresk ost laget på geitmelk. Osten er best i rå tilstand, for den smelter ikke, sånn som mange andre oster. Og det er derfor vi bruker den mest i salater. Da gjenstår det bare å blande. Du kan bruke mange forskjellige dressinger til den her. Jeg velger å gjøre det enkelt med olivenolje og litt salt på toppen. Du får bare velge ut fra det du ønsker, men vær så snill og ikke bruk det også næring. Olivenolje er veldig godt til alt, og det setter et lite preg på maten, samtidig som det ikke overtar fra de andre smakene. Og et lite dryss med maldonsalt, det er veldig godt, og det tar heller ikke så mye smak. Der har du en frisk og fin salat, lett til middag, samtidig som du holder lenge til ett måltid.
Hvis du skulle invitert på date, hva er det du hadde lagd da? Jeg tror at jeg hadde gått for tikka masala, fordi at det er veldig greit. Jeg har gjort det mange ganger, så jeg vet på en måte at det ikke kan slå feil. Så er det jo noe som de fleste er glad i. Hva er ditt forhold til dessert? Jeg spiser egentlig ikke så mye dessert. Altså, hvis det kommer på bordet, så er jeg jo høflig og tar litt, men det er jo aldri noe som jeg lager selv. Men hvis du skulle lagd dessert, hva? Jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan man lager løksuppe. For å lage løksuppe så trenger man løk. Så vi begynner å hakke litt. Løk er en billig råvare, så det er veldig greit å lage suppe på den. Løksuppe er en tradisjonell rett, og løken skjærer vi tynne strimler. Når vi steker løken i olje, så blir den ganske mye mindre og ganske mye mer slapp. Så vi trenger mye løk, og vi hakker den i strimler, fordi da blir det litt tygg i det også når suppa blir ferdig. Vi varmer litt olje i bunnen av kjelen. Når olje er varm, så har vi oppi løken. Og løken skal vi frese en god stund til den blir blank. Selv om det ser mye ut nå, så blir det mindre etter hvert. For å sette litt mer smak på suppa, så har vi oppi litt timian. Og et par laurbærblad. Laurbærblad bruker vi som regel i kraft. Det setter god smak, samtidig som det ikke dominerer. Også veldig godt i suppe, sånn som det her. Men vi må huske å ta det ut før vi serverer, for det er ikke så godt å spise. Mens løken står og freser, så kan vi hakke litt hvitløk. Hvitløk setter også veldig god smak på suppa, men det er viktig at vi finhakker den. Hvitløken tar vi også oppi, den setter veldig god smak. Nå er løken blank og fin, så da kan vi ha på litt vann. Vi tar også opp i en halv buljongterning, for det setter litt smak. Mens suppa står og koker, skal vi lage krutonger. Tradisjonelt sett så ville løksuppe vært med brød. Vi har focaccia, så da lager vi krutonger av det. Her kan du bruke hva som helst. Det eneste som er viktig er at du steker det, eller at du tørker det litt, så det blir litt sprøtt. Da vi skal gratinere det til slutt. Og da er det best hvis det er litt crunch i brødet. Vanligvis når man skal lage krutonger, så må vi ha mye olje. Men i focacciaen så er det mye olje, så da tar vi det bare rett i panna. Det som er viktig med krutonger er at vi har middels varme. Hvis vi har for lav varme, så vil de ikke bli tørka, de vil ikke få noe stekehinne. Hvis vi har for høy varme, så får vi kun stekehinne, og de blir ikke tørre inni. Så vi har på middels varme, da blir de tørre og crunchy. Nå river jeg ost til løksuppa, for i den tradisjonelle løksuppa så må vi ha ost og gratinere den. Når krutongene er gyllenbrune på utsiden, da er de ferdige og kan trekkes til side. Når suppa har kokt ferdig og løken er ordentlig myk og god, da kan vi ta den i skåler. Så legger vi på krutongene. Og til slutt på toppen så strør vi ost. For at det her skal gratineres, så setter vi det under grillen i ovnen til osten er smelta.
Her gjelder det å passe litt på, men nå ser jeg at den ferdig. Osten har smeltet, og suppa ferdig, og det her kan jeg love deg er godt. Selv om dette er enkelt og fort gjort, så er jeg ikke sikker på om du klarer det helt i pausen, og jeg vil ikke at du skal gå heller, for du skal straks få møte Elsa Lystad.